Onsdag formiddag ble den 2,5 meter høye paddeskulpturen frakta fra Folkestad over Voldsfjorden og videre inn i Austefjorden. Det er kunstneren Robert Steine som har laget paddeskulpturen på oppdrag fra Statens vegvesen. Paddebestanden i Austefjorden er en av de største i Skandinavia, og skulpturen får utsikt over Lisjevatnet. Flere skodelystne hadde tatt turen for å se paddeskulpturen komme til sin nye hjem. Kommende lørdag er det avdøking av statuen, som nå er trygt plassert ved Lisjevatnet.